hvorfor skal du oppsøke en løpebane? Jo, det skal jeg fortelle deg. Jeg skal gi deg 5 gode grunner til hvorfor du bør oppsøke en løpebane, og ikke bare løpe for eksempel i skogen eller på asfalt. Først av alt, å løpe på bane, det er for alle. Det er ikke forbeholdt de som driver med friidrett eller de som er gode til å løpe. Du bør ikke tenke på at du må være på et visst nivå for å løpe på bane. Det er for alle. Og det er det mange grunner til, og det skal jeg fortelle deg. Først av alt så må jeg trekke frem miljøet på en løpebane. Det er ofte mennesker som man kan bli inspirert av. Man kan se både spreke folk og folk som liksom ønsker å komme i gang med trening. Og det som også er litt sånn kult med løpebanene, det er at du finner de over hele Norge og i Skandinavia og verden for den saks skyld. Men på noen tider i løpet av dagen så er det faktisk ingen mennesker der, eller veldig få. Derfor kan du også i perioder være helt alene på løpebanen og ha dette utendørs treningssenteret for deg selv. Det som også er superpositivt, det er jo at det er helt gratis å trene på utendørsanleggene i Norge. Her er det bare å gå inn, bruke fasilitetene, og du trenger ikke å betale noen ting for å være her. Å løpe på en bane er jo også veldig målbart, fordi en bane er alltid 400 meter i bane 1. Det betyr at når du har løpt en runde, så vet du hvor langt du har løpt. Og det gjør jo at du for eksempel kan måle hvor god fremgang du har. Hvis du for eksempel løper på en gitt tid på første runde, neste gang du løper, kanskje du løper litt raskere, eller du har i hvert fall et forhold til hvor lang tid du bruker på en runde. Når du kommer på en friidrettsbane, så er det kanskje ikke her du legger langturen din, men det er perfekt å løpe intervaller. Og på løpekurs.no så finner du en e-bok med masse økter som du kan prøve ut på friidrettsbanen. Og et tips da er for eksempel å løpe 400 meter, som er én runde, eller 1000 meter, 300 meter, 200 meter. Det er mange muligheter, og en full oversikt over det finner du som sagt på løpekurs.no. Dette var noen gode grunner til hvorfor du skal oppsøke en løpebane. Og i neste video da skal du få litt informasjon om hvordan du oppfører deg på en bane, hvilke normer og regler som gjelder, hvilke bane du skal løpe i, og litt tips rundt det da. Med øreklokker. Men er det andre til stede, så er det en sånn regel om at man ikke skal bruke hodetelefoner med musikk på. Hvis du likte denne videoen, så håper jeg at du vil abonnere på kanalen vår og følge med videre for tips og triks rundt løping.